Hei sann, YouTube. Dette her er Barføl, og vi er tilbake med Enom City Ting Tong. Så ja, vi mangler et par personer i dag som kanskje... Ta deg, gresskaret! Vi har Diamond HD og Chris 1234 her. Han er jo ikke YouTuber, men ja. Er det du... Nei, hvem er det, hva er det du heter på YouTube igjen? Duke MVP. Ja, det var Duke, du og han du også. Ja. Så ja, vi er tilbake med Enom City. Ståle og han der... Fossefly-fyren er ikke til stede i dag. Ståle PG har tekniske problemer, han andre har jeg ikke peiling for. Så ja, det har vel skjedd litt her mens vi har vært borte, men... Jeg bare stjæler litt clay fra haven din, ja. Ja, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Eller forresten, brukte du clay som vei? Ja, han gjorde. Ja, men det er samme da. Vi bytter gravel. Rick gravel. Hvis du vil, så kan jeg godt bygge den opp igjen for deg, liksom. Nei vel. Jeg vet ikke hvorfor vi har steve skin, da. Begge dere er vanlige på meg. Åja, på meg er jeg steve, men... Ja, det er bra at jeg er sammen på deg, da. Så ja, det har jo skjedd litt her. Jeg kan snart gå ned og vise dere farmen min. Hva skjer om man smelter clay? Du får sånn brick. Må man stemme for brick, det orker jeg ikke å få. Huset mitt er ganske lite, da. Dæven da, dette kommer til å bli kjedelig å bygge denne. Jeg har over en stack med clay. Hvor er det på data da? Jeg har tatt fra havet. Du stjåler fra havet? Ja. Ok, da lager vi en sånn iron pickaxe. Lager vi en sånn sverd. Iron pickaxe og sverd. Sverd. Give us a leather. Jeg har leather med. Og så kan vi lage oss en hjelm. Swag. Kill them. Oh, kill them. Ah. Sorry for at vi har gjort mye off-cam nå, men vi var trege med å starte, så her er da min nye farm. Det er samme sted, men shit happens. Ja, jeg har bare ta... Oh shit, det døde nesten. Jeg har begynt på taket mitt. Jeg har nok sånn... dirt til salg for iron. Jeg har. Så mye skal du ha for iron? Bortsett fra at jeg bare tar imot dia, da. Jeg kødder. Ja, det får ikke du. For en... Jeg har ikke en stack med dirt, da. Det får du skaffa. Hvor mye får jeg for en stack med dirt, da? En iron. Åh, hva? Nei, forresten, jeg har fem iron, dø! Du er syk i hodet. Du kan få, for 12 irons kan du få halvannen stack dirt. Så hvor kresen du var da? Jeg kødda ikke. Skal du ha det? Nei. Hva tilbyr du da? Masse støff. Du kan få clay. Jeg har ikke noe bruk for det. Hva skal du ha? Øy, øy, øy! Ikke ta det! Neida. Ja, hvor mye skal du ha for det? Ha for hva? Du kan få ti iron. Åh! Jeg vil ha dirt. Ja, du får dirt, men... Nei, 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 ikke noe jeg regner. Alle sammen. Jeg var først. Her, og da får jeg dirt. Nei, jeg skal ikke ha clay. Jo, du skulle jo bare... Åja, ja, det skulle du ikke, nei. Jeg skal først lage meg armor, og så... Ja, halvannen stakk dirt stakk, faktisk. Jeg går og tok. Nei, jeg skal legge det inn, ja. Ok, er du med å sove? Åh, jeg hadde dirt. Never mind, da. Er dere med å sove? Sov. Jeg er ikke i huset mitt. Ja, men du, Ole, du må ikke sove, for det er kun to stykker som sover.
Nei. Alle må sove. I'm on my way to my house of policemen. Oh, policemen. Hvis jeg trykker på T, nå står det sånn left, join, left, join, left, join, left, og join, left. Ja. Åh, voilà. Nei, funket jo fett. Funket ikke å sove. Hvem av dere er ikke i seng? Jeg skal bare lyse. Nei, ikke tøp meg. Er det noe jeg? Der, Rudde. Seier, kikker dere med på min egen server? Ja. Da fikk vi jo sove da, sånn. Ja, men... Hvor ikke jeg vet da? Det er... Politiet i denne byen, vet du. Kikker jeg, altså. Ja, ikke jeg som kikker da. Det var jeg som kikker deg da. Det er sykehuset, bare. Sykehuset jeg kikker meg på. Det er verre. Ja, kikka meg ut og sykker meg. Nei. Kikka du fra byen? Du er ikke syk nok. Du er syk i høyre. Du er mer. Du er mest, og du kan ikke si at jeg er mer enn deg. Ferdig. Åh, shit. Men var det en flaggemus, ikke? Ja, nå går jeg og miner. Jeg hører en flaggemus. Hva gjør en flaggemus ute? Hva skjer med det da? Kom ned. Sånn, fyller av min avrustning. Såpass, ja. Det irriterer meg. Torches trenger jeg, tenker man. Det kan du få kjøpt i butikken min, som snart kommer opp. Snart den kommer opp. Det var kult å kjøpe det selv, det. Come on. Åh, det må man på to skrømmer med. Yes, jeg fikk det. Jeg skal jo ha tatt bort det. Det er vinduet der, ser dere. Det er vinduet der. Jeg skal kanskje begynne med facecam til videoene. Åh, skal du være badass? Jeg har ikke på lyd på Minecraft, jeg merker. Det er rødde. Der er det tre. Løp. Hvordan blir det for de da, når de ikke får postet? Blir det sånn episode 2-3 for de når vi lager episode 4? For meg? Nei, for de andre. Vet ikke jeg. For de velger selv. De kan sikkert si episode 3, og så skriver jeg skorstrekk 4 og sånn. Det er for de velger selv. Jeg synes de burde det. Ja, jeg tar sapling, så begynner jeg å plante det borte hos meg. Jeg håper så er det en leather,
Jeg hører museklikk. Åh, jeg er så død, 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 jeg er så død. Hvor er du? Jeg skal hjelpe deg. Først. Jeg skal bare få litt mat. Jeg har halvannet liv, jeg har halvannet liv. Jeg trodde du sa meg først. Så skal jeg ta en selfie. Det her må, det må være en zombiespawner her. Det må bare være det. Og, har jeg mob grinder da? Åh, fitte helsike! Hvor er du? I mine min. Bare gå inn i huset mitt sånn i mine. Ja, jeg har skaffet meg 16 sugarcanes. Sugarcanes er ikke problemet, men... Jeg trenger leather. Lær. Let's go. Jeg skal pranke han etterpå. Hvem da? Det er ondskap. Gjør det. Skal lava hele huset. Nei. Nei, ikke ta lava, da brenner du opp. Jeg vet det, jeg kudder, men jeg skal ta vann. Jeg hjelper deg. Å, fy, det er helt sikkert. Du må ta helt oppifra, også. Jeg vil ikke at du skal... Så da kjenner smerten meg, da. Du er helt syk i hodet ditt. Han må jo på heaven. Jeg har en heks nede i minen min. Heks? Ja. Hekseparty, hekseparty. Ja, minen er jo sikkert 5 mil da. Nei, ikke det. Du skal gå inn første sving til høyre. Første sving til høyre? Ja, og det er jo en... Jeg er nederst av trappa. Og jeg fant... Jeg ser iron. Jeg vet det, jeg er liksom... Oh. Takk. Hva gjorde han? Det kom så mye rett bak. Det var rett før jeg slo han. Døde han? Nei, jeg hadde et liv igjen. Og det var rett før jeg slo han. Du plustrer han når du plussnakker. Nei, skulle. Han fikk ikke mist, veldig bra da. Hjelp meg! Jeg er liksom rett bak da. Se hvor mange mobs det er på bakken her. Nede der. Ja, har du torches eller? Ja, jeg har det. Gå opp da, jeg har jo armor. Iron, jeg skal få iron til deg. Hva skal jeg ha? Oi, jeg holdt på å slå da. Sorry, sorry. Ikke ta noe fra mannen min. Hva jeg ser? Og jeg dreper dem opps. Oi, du kødde, se den hjelp meg, ja. Jeg så i midten, ja. Det er en bøg. Det er en bøg. Jeg skal ikke se ut som en stiv i fyr. Nei! Men han er i hvert fall ikke død først, da, tenkte han. Ja, det var 3 ganger i forrige episode, eller noe? Jeg var ikke med på forrige episode. Nei. Nei, jeg kunne ikke. Ja, men folkens, vi legger ut episodene tirsdager og fredager. Så det er bare å huske det. Oh my god, det er ikke gøy! Det er veldig gøy for meg, jeg gjør armor. Som du kan få kjøpt i Tikkenen. Tid, bare spør om det i stedet. Ja, hva er tiden da? Jeg vet ikke. Jeg tror vi har gjort noe. Jeg husker ikke om jeg tok tid eller ikke. Nei, jeg glemte det. Men, da, nei, jeg mistet pickaxen min. Men, folkens. Den kan du få kjøpt i prep. Nei. Men, folkens, nå har det gått 20 minutter. Så. Har det? Har det? Jep. Seriøst? Da sier jeg opp. Da sier jeg at vi skal avslutte denne episoden. Ja vel. Husk å legge en like og... Husk å abonner, like og sjekke alle de andre kanalene ut. Og, få flere perspektiver. Og flere videoer. Ha det! Ha det! Ha det.